en ting som er fint med skyting, det er at alle skyttere finner sin klasse som de hører hjemme i. Og vi dyrker vel egentlig ikke eliten, men vi og skyttere våre vil jo at vi skal skyte best mulig. Nå i dag da, så er det trening i rådhuskjelleren, som vi har fått lokaler til rådighet fra Gran kommune, og det er vi veldig glad for. Utstyr og sånt må vi ha selv, og vi har trening mandag og onsdag på vinterhalvåret her på Jaren. Oddvar Tangen, han er eldste skytteren vår, som er 82 år, som sitter der. Den tredje sønnen skyter, men han bor i Oslo, så han er ikke så ofte oppover. Så det er familieidrett. Ja, så den yngste som er med i dag, han er 9 år. Og vi har veldig mange skytter som er, så si 55 og oppover da. Og vi har vært best 10, så det er vi som er en del av kromtappa i laget, hvis jeg skal si det. Styret består stort sett av en del eldre, og likevel er det dugnad. Det er lettere for en pensjonist eller en eldre enn å gå på dugnad på dagtid, så jeg er veldig fornøyd med dugnadsgjengen vår. Så når jeg kaller inn til dugnad, så dukker det bestandig bra med folk. Ja, jeg kan si mer eller mindre aktiv siden jeg er 65. Jeg har vært på hvert landskytterstevne siden, og det er jo miljøet i laget har jeg støtt vært veldig bra. Med unger og, som det finnes i, unger og gamle om hverandre. Han Oddvar er jo den som har hevdet seg best i Norges toppen i mange, mange, mange år. Men jeg hadde en eldre bror, og det var liksom han som skulle bli skytteren da. Men så fikk jeg trass meg til å skytte litt, ja, så så de at jeg traff, og da så må jeg jo si jeg begynte på for fullt når jeg var 15, for jeg var i den høyeste klassen når jeg var 17 år. Da gikk det ikke an å komme høyere, og da måtte jeg jo være i andreklassing når jeg var 15.